Hei, hvordan går det med selskapet ditt? Hvordan går det med deg? Vi er fortsatt i en koronakrise. Det er tøffe tider for mange, og det kan være veldig utfordrende. Samtidig så er det muligheter som har kommet opp som en følge av krisen, faktisk. Og det er mulighet nå for å tenke både kompetansebygging og ny innovasjon. Og med de ordene ønsker jeg å ønske deg velkommen tilbake til et nytt webinar som handler om støttemidler i koronaens tid. Denne gangen skal vi ha et ekstra fokus på støttemidler for de mellomstore og store bedriftene, gjerne de som har 50 pluss ansatte. Og webinaret arrangeres i regi av Næringsalliansen for Trøndelag, som er et samarbeidsforum for samtlige næringsforeninger i da, Trøndelag. Og i dag skal vi spesifikt se på to ordninger. Det er innovasjonstilskudd fra Innovasjon Norge og BIO2-ordninger fra Trøndelag fylkeskommune. Og dette er da ordninger som er ganske spesifikt for bedrifter over 50 ansatte. Så er du interessert i å se webinaret om støttetilskudd for de mindre bedriftene, så kan du gå på nitret.no. eller Facebook-siden vår, eller YouTube-kanalen til Nitt. Så det vi skal gjøre nå er at vi skal snakke både med dem som deler ut midler, og dem som søker og bruker midlene. Så får vi forhåpentligvis en litt bedre følelse av hvilke muligheter som ligger her for bedriften din. Og da har vi med oss Stein Ivar Strøm, som er konstituert leder for Innovasjon Norge i Trøndelag. Velkommen til deg, Stein Ivar. Takk, takk. Og vi har med oss Håvard Jonsen, som da er CEO i Momentum Technologies. Det stemmer. Velkommen til deg, Håvard. Takk, takk. Så hvis vi begynner med deg først, Stein Ivar. Du har jo også vært her før for å snakke på det forrige webinaret vi hadde om støttemidler. Kan du fortelle kort om tiltaket innovasjonstilskudd? Og hvordan det historisk har blitt brukt, og hvordan har det endret seg etter at koronakrisen har blitt slått inn, og det har blitt et ekstraordinært innovasjonstilskudd? Det gjør jeg gjerne. Først bare si at innovasjonstilskudd, da, altså det er jo liksom en felles navn, som vi kanskje har hatt på mange av tilskuddsordningene, eller de ordningene vi har for å kunne hjelpe bedrifter, og utløse prosjekter da, og ta ned risikoen. Innunder der, sånn historisk sett, så har vi hatt en ordning som heter for miljøteknologiordning, og så har vi også hatt en som heter for innovasjonskontrakt. Begge de ordningene har litt føringer på seg. Det krever at du har et utviklingsinnhold som er liksom på internasjonalt nivå. I tillegg så er det da noen krav om at du må ha med en kunde. Og for miljøteknologiordningen spesielt, så er det krav om at du må ha et dokumentert miljøeffekt, som er ganske betydelig. Og så kommer koronakrisen, og så får vi da et nytt virkemiddel som da heter ekstraordinært innovasjonstilskudd. Egentlig så har det ikke så veldig mye betyr hva dere ordningene heter, for at det er samme støtteintensiteten stort sett, og det er samme søknadsskjema, men altså med de nye midlene så kommer det også nye muligheter. Og det er at de har tatt ned, og det er blitt mye mer fleksibelt. Innovasjonsinnholdet trenger nå bare være på nasjonalt nivå. Det er åpent for store bedrifter. De aller fleste ordningene vi har, det er for små og mellomstore, men her er det også sånn åpent for store, og det er liksom noe av det nyhetsinnholdet som jeg har lyst på å fortelle om, at det er liksom de store bedriftene som kan også nå søke. Og så er det da i de her ordningene, så er det jo da mange forskjellige ting du kan søke på selvsagt, men den skal du dekke deg alt ifra. Du har en idé til en måte at du har et produkt som da du har klart for salg, eller at du har en prosess som du har klart for å implementere. Det er også viktig å si at det er en ordning som er ekstraordinær, og da er det litt sånn at han er her nå, og det er nå 6 måneder igjen av 2020, og den, når det kommer til kalenderskiftet her, så er det sånn at da har vi kanskje ikke den ordningen lenger. Så det er liksom en mulighet han har akkurat nå, og så er liksom oppfordringen vår at bruk den muligheten for den som har den muligheten, for at vi vil veldig gjerne at de pengene skal komme ut og kunne hjelpe bedriftene så fort som mulig, og få komme raskt i arbeid. Og sånn sett så er liksom oppfordringen å ta kontakt. Det er liksom noe det er muligheter for også bedrifter da i sentrale områder spesielt også. Mm. Og Håvard, Momentum Technologies er et eksempel på selskap som har søkt og fått innvilget denne type ekstraordinært innovasjonstilskudd.
Og deres kjernevirksomhet ligger innen teknologi for analyse og reduksjon av vibrasjon i blant annet rør for offshore. Stemmer det? Det stemmer. Ja. Og kan du begynne først med å fortelle litt om hvordan fant dere ut om mulighetene rundt det ekstraordinære innovasjonstilskuddet, og hvorfor besluttet dere å søke? Hva er liksom litt bakhistorien her? Vi har jo, altså selskapet ble jo stiftet i 2016 for vår del, men vi har jo flere av gründerne har jo vært med på her før og kjenner jo godt til virkemiddelapparatet. Så Innovasjon Norge har jo vært en partner hele veien. Så vi har tett dialog med Innovasjon Norge, og vi hadde et prosjekt som vi har jobbet med en stund når det her slo til. Men når krisen slo inn, da skjønte vi at nå blir det ekstra viktig å få det her til. Så vi har hatt fortløpende dialog, og vi fikk vel ganske tidlig indikasjoner på at nå skjer det noen ting. Så vi var jo i modus for å søke, men vi ventet på at de ekstra midlene kom inn, sånn at vi fikk det gjennom. Utfordringen for oss har hele veien vært å få med en industriell partner som kan sette signaturen sin på at det her har jeg tenkt å kjøpe. Vi brukte sikkert brukt lang tid før vi fikk med Equinor på det forrige løpet. Og når koronaen slo inn, så stengte de jo bare dørene og slo av telefonen omtrent de første månedene. Så det var håpløst å komme videre med det ordinære tilbudet. Men når Innovasjon Norge skjønte at her må vi mykne litt på de reglene, så fikk vi det på plass. Da. Mm. Hva betyr det for dere rent praktisk? Er det, altså, hvilke konkrete oppgaver er dere for støtte til å gjennomføre? Hvordan funker det egentlig? Vi har jo faktisk fått to prosjekter gjennom. Det ene er et forprosjekt, som jeg ikke kan si så mye om, for der har vi rukket og patentert ting enda. Det andre er en utvikling av en ny dempeteknologi, hvor vi allerede har vært gjennom den første fasen, da med Equinor som partner, hvor vi utvikler en undervannsdemper, vibrasjonsdemper, og for å få kommersialisert den, så må du få kvalifisert den, sånn at den er klar for bruk. Og teste en sånn demper som i vårt tilfelle bare fungerer i vann, det krever jo at vi må ha litt fasiliteter. Vi må blant annet ha en tank, og vi må ha en del testutstyr. Og det blir noe mulig med de midlene vi får da. Og Stein Ivar, hvordan ser egentlig søknadsmengden ut nå for denne type ordninger, den nye ordningen? Er det fullt trøkk, eller er det potensialet for mer? Det er veldig stort trøkk, og det skal det være også. Vi har fått litt ekstra muskler, og sånn sett så er vi jo veldig glad for at bedriftene nå har sett at det er store muligheter. Og så ser vi at liksom bedriftene er veldig langsiktige, og at de har liksom noe bygger opp og utvikler ting som de skal leve av, også etter at vi er ferdig med den pandemien. Og jeg tenker at det er veldig viktig. I det store bildet så har vi nå behandlet og besluttet saker for ca. 600 millioner i Trøndelag. Og så har vi søknader inne for ca. 300 millioner. Så at i sum da, så er vi nå langt over egentlig det vi også har på et normalt år, når hele året er slutt. Så at det er et bra trykk, ja. Det skal sies. Men det er vi glad for, og håper på flere søknader også. Og så har jeg lyst til å bare si at selv om vi nå snakker om store bedrifter, så er ordningen her også åpen for egentlig alle typer virksomheter. Så at uansett størrelse, det er en nasjonal ordning, så at det er uansett geografi, og så er det da en litt sånn ordning her nå som da byr på ganske store fleksible muligheter. Ja. Mm. Håvard, hvor viktig sånn helhetlig var støtten fra Innovasjon Norge? Hvilke råd har du til dem som vurderer å søke nå? Viktigheten generelt for oppstartsbedrift, det er jo veldig viktig. Men når krisen slo inn, da umiddelbart så var det jo mer helt tatt klar seg.
For vi så jo at det her kom til å bli en... Det var ikke bare koronaen, det var jo også en oljekrise som slo inn. Og vi skjønte fort at dette her ville jo bli verre enn den krisen vi kom oss gjennom i 2014. Og det ble tøft. Så vi skjønte jo at nå må vi få på plass det her prosjektet fort, hvis vi skal tørs å satse videre. Så det var helt avgjørende det, egentlig, i den situasjonen vi sto i. Og andre som skal søke da, hva er det som er viktig for dem å tenke på? Jeg tror litt av suksessen vår ligger at vi har brukt Innovasjon Norge mer som en sparringspartner underveis, og at vi har diskutert ideen tidlig og funnet ut hva det som er viktig for dem. De skal jo tross alt legge penger på bordet dem også, og hva er det de egentlig ut etter, og at man justerer seg inn og finner en god løsning sammen. Også hvilket virkemiddel som skal brukes. Vi kunne ha landet på miljøteknologi eller innovasjonskontrakt. Det er litt sånn hva er det som passer best? Så det å ha tett dialog tror jeg er veldig viktig. Og at søknaden blir en iterativ prosess. Og det vil jeg jo berømme Innovasjon Norge for, kontra andre, hvor man kanskje bruker en måned på å skrive en kontrakt, en søknad, og så får du bare en dom etterpå som en eksamen. Mens hos Innovasjon Norge så kan du faktisk ha en dialog underveis og sikre at det her blir bra da. Og har en god feeling med om det her går veien tidlig. Og det er samme rådet du har, Stinevar. Ta kontakt. Ja, det er veldig mye det samme. Ta kontakt veldig tidlig. Vi vil være en sparringspartner, og jeg er veldig glad for det du sier, men det er også litt sånn vi jobber. For at det er bestandig spørsmål å stille, og for våre stil er det liksom viktig å forstå det, og så forstå det litt sånn på samme måte som kunden, og da er det viktig at vi har en god dialog, og ser på de mulighetene sammen, og at det ikke blir... At vi liksom lukker en dør og tar en beslutning, men at vi gjør det her litt i dialog og prøver å få til det på best mulig måte for bedriftene. Så sparringspartnerrollen, den er veldig viktig. Og så tror jeg liksom at det er for alle bedriftene, så søk og finn litt annet ut av oss på nett, for at det er klart det er et stort pågang nå, så tilgjengeligheten vår er litt redusert, så det må jeg jo kanskje bare innrømme, men altså, vi vil veldig gjerne og komme tilbake en bestandig hvis det er noen ting, men ring gjerne eller ta kontakt via nett, så skal vi prøve å svare så godt så fort som mulig. Så det er altså mer fleksibelt. Man bør ikke tenke fra begynnelsen av hvilke skal man søke på, det er å ta kontakt og kom i dialog først, ikke sant? Er det noen frister eller annen informasjon som man må forholde seg til akkurat nå? Nei, det er fortløpende søknadsbehandling. Men det som er litt viktig, da, det er jo at spesielt når vi snakker om det ekstraordinære tilskuddet, så er det jo noe ut året. At det her er mulig. Så vi vet jo ingenting om hva som da kommer til å skje på neste side av kalenderen, men altså liksom det er bare at nå er det en ekstraordinære tilskudd, det er nå. Og sånn sett så er det jo egentlig bare å sette i gang så fort som mulig og ta kontakt, og så er det sånn at hvis du nå gir tilskudd nå, så har du jo det selvsagt for i 2021-2022 så lenge du søker, men det er viktig at liksom vi må bevilge pengene i løpet av 2020. Ja. Så tydelig oppfordring her da fra både Håvard og Stein Ivar. Takk for at dere begge kom i studio i dag. Og da skal vi gå over til å snakke om bedriftsintern opplæring og kanskje en litt mer det kortsiktige perspektivet, eller bioordninger som tilbys av Trøndelag fylkeskommune. Da har vi snakket om litt mer langsiktige innovasjonsprosjekter, og nå skal vi gå inn på det som er muligens litt mer kortsiktig med bedriftsintern opplæring, og nemlig bioordningene som tilbys av vår egen region av Trøndelag fylkeskommune. Og da skal jeg si hei til deg, Siv Merete Belbo, som er seniorrådgiver for næring i fylkeskommunen. Velkommen. Takk. Og vi har også med oss Toril Langklopp, som er leder av Stokkøya Strandhotell og Strandbar. Heter det også, Toril? Mm. Ja. Veldig bra. Takk for at dere kom.
Hvis vi begynner med deg, Siv Merete, hvis du ser tilbake på, for nå skal vi snakke om BIO2-ordninger som for mellomstore bedrifter oppover. Men hvis vi først ser litt tilbake til BIO1-ordninger som da var for mindre bedrifter, hvordan har det gått så langt, og hvor mange søknader har dere fått, og hvor mye er det egentlig som en av de opprinnelige midlene? Det har gått egentlig over all forventning. Vi har fått i overkant av 130 søknader fra bedrifter i hele fylket siden ordningen ble lansert i mars-april. Det betyr at mellom 10-15 trønderske bedrifter har fått støtte til kompetansetiltak hver uke. Tiltakene varierer sånn at det er noen som koster mer enn andre. Og vi har nå vel 1,5 millioner for BIO1 som er myntet for enkeltpersonsforetak og små bedrifter. Så det meste er forsvunnet, men det er fortsatt litt igjen. Så det er fortsatt mulig å søke, og det kommer vel kanskje flere midler etter hvert? Vi håper jo at politikerne ser og ønsker å prioritere denne ordningen, for vi ser den er effektfull, og den er treffsikker for bedriftene. Ja, veldig bra. Og det får vi kanskje et bevis på nå, for Toril, dere på Stokkøya søkte jo på BIO1-ordninger. Kan du fortelle hvordan dere har opplevd det, både det å søke og få bevilgning og det å gjennomføre de tiltakene som dere gjorde? Ja, vi hadde jo heldigvis, kan du si, noen planer og utviklingsplaner i forkant, så det var jo en fordel for oss når at koronaen kom. Først var vi jo fortvilt fordi at vi hadde satt i gang et prosjekt med gartner, leide inn gartner og skulle opparbeide en grønnsaks- og urtehage, og vi har også vært i kontakt med Footprint, som er et firma i Oslo som hjelper bedrifter med klimaregnskap. Men alt det der ble lagt på is, og vi har jo allerede begynt å plante såfrø, og jeg så jo for meg at det måtte bare stå og dø, at vi ikke hadde penger eller mulighet til å få i gang det prosjektet. Og så kom vi over bioordninga og fikk søkt om det, og det er altså noe av det mest positive som vi har opplevd under den tiden her, for da fikk vi for det første støtte til kompetansen til gartneren som var med inn, og vi fikk også de her, alle de ansatte som var permittert inn i jobb mye tidligere enn vi kunne ha gjort ellers. Og den jobbinga i hagen og den muligheten til å komme i jobb og få stekt fingeren i jorda og fått lov til å være med og se at det gror og vokser, det har vært så positivt, og det er fremdeles positivt. Så nå er det Da er liksom hele staben misunnelig på det fastansatte som får lov å gå og bruke tid på luk og høst og så. Og gartneren nå er en fantastisk flink pedagog som lærer dem masse hver dag. Så nå gror det jo, altså ble det så vakkert og fint ut her, så det er sånn kjempepositivt. Også det klimaregnskapet er jo noe som vi ser at vi kommer til å være i. Som vil være et konkurransefortrinn for oss på sikt, der oss systematisk gjennomgår alle våre utslipp og med det blir mer bevisst på hvordan vi påvirker miljøet. Så det er det som tar tak igjen. Og det er også fint at det varer lenge, altså at det er 26 uker, for da kan vi også ha noen midler. For det skjer jo at det er veldig lite som skjer på kurskonferansemarkedet. Så når ferietiden er over, selv om nordmennene skal på norsk ferie, så er det tomme hus på høsten igjen, og det å kunne også få på en måte strekt lønnsmidler til de ansatte litt lenger utover høsten. Så jeg frykter jo at også det permitterer igjen hvis det ikke skjer mer på, hvis det ikke åpnes litt mer opp da, og at bedriften ikke er så streng med å skulle begrense reising til kurskonferanse. Mm. Så ble det riktig da å si at dere har fått støtte da til å betale for lønn? Er det da deler av lønna til de ansatte? Hvor stor andel eventuelt? Og hvilke andre konkrete oppgaver dere har fått støtte til? Vi fikk full uttelling på maksimalt beløp, så vi fikk 300 000 fra fylket. Og så er det da et totalbudsjett på 500 000, hvor vi også fikk 100 000 fra kommunen og søkt på med støtte der i tillegg, og det fikk oss også. Så vi har 100 000 i egenandel. Da. Men de ansatte får jo full lønn for alle de timene de jobber og er med på å lære seg ting både om klimaregnskap og om dyrking.
og kompostering og alt sånne ting. Og så egeninnsatsen er jo min administrasjon, det er leie av jord, det er innkjøp av utstyr og en del sånne ting. Så det strekker lenge, altså, så det er veldig, veldig bra midler, veldig bra ordning oppi det her. Veldig bra. Og det vi da egentlig nå snakker om da, i forhold til de mellomstore bedriftene oppover, det er jo da BIO2-ordningen som ble lansert for ikke så alt for lenge siden. Siv Merete, hva er forskjellene og likhetene mellom da BIO1 og BIO2-ordningen? Formålet med BIO-ordningene er jo å få styrka bedriftenes omstilling, konkurranse og overlevelsesevne gjennom og øke de ansattes kompetanse, akkurat sånn som Toril helt riktig forklarer fra Stokkøya. Og det er veldig likt uansett stor eller mindre bedrifter her, samtidig som det prioriteres primærvirksomheter innenfor sirkulær bioøkonomi, havrom, opplevelsesnæringer og smarte samfunn. Det vil si de satsingsområdene som det trønderske næringspartnerskapet har prioritert i verdiskapingsstrategien. Men den reelle forskjellen mellom BIO1 og BIO2 er det som Toril nevner her da, at mellomstore bedrifter, det vil si de over 50 ansatte oppover, ikke har mulighet til å få dekket lønnskostnader mens tiltakene foregår. Der vil det være støtte til kursdeltagelse og likens litt utvikling til de kursene og eventuelle kostnader omkring det. Hva er grunnen til at den forskjellen da, i ordningene, hva er på en måte bakgrunnen for det? Vi får ikke å hjelpe så mange bedrifter hvis vi har lagt inn det samme. Og det er de minste som vi har hatt helt ekstremt akutt behov nå i den koronatida. Så og der er det kanskje minst å gå på. Hmm. Og hvordan ser søkertallene ut da, for den nye ordningen? BIO2. Så langt har vi 10 bedrifter som har søkt på BIO2-ordninger, og flere er på tur. Vi har dialog med mange. Vi ser at vi skal jo prøve å behandle dem løpende fremover, og vi ser jo at det er mange mellomstore og store bedrifter som virkelig trenger omstilling. Det er litt mer treget i systemet til de store bedriftene, sånn sett, men gode og relevante opplæringsplaner og kan ta tid å utvikle når det gjelder såpass mange, kan være ulike fagområder og bransjer egentlig innenfor som bedrifter. Så vi hiver igjen vel 4 millioner på BIO2, som vi ønsker å få ut i livet, ut i de bedriftene så fort som mulig egentlig i Trøndelag. Mm. Og hvis du da skal søke på BIO2-ordninger, hva er det da utover selvfølgelig størrelsen på bedriften, hva er det andre kriterier som du må hensyn ta? Ja, siden BIO-ordninga, det ser vi jo nå da, så kom i stand midt i koronakrisa, er det vekta veldig høyt her med kompetanseheving blant ansatte i bedrifter som har direkte berøring av, er berørt da til konsekvensene av koronaepidemien, det skjønner vi. Og det sammen med gode opplæringstiltak som bidrar til omstilling i bedriftene, gir god indikasjon på at bedrifter vil bli prioritert. Så gode opplæringstiltak, som er relevant, og at han kan belyse at dette er omstillingsiver, evne i bedriften, så gir den kommet langt. Toril, vil du anbefale bedrifter å søke på BIO2-ordningen? Absolutt. Det er kjempeartig å se gleden med å få lov til å se at det gror og blåser. Det er spesielt for det akkurat det jeg også har gjort. Da. De bruker jo tida med fritiden sin på å gå opp i hagen og henge med mye mer enn de får betalt for oss, så det har vært en kjempepositiv greie, så absolutt. Og de føler seg prioritert også, de ansatte, at vi har prøvd å sørge for å få dem i aktivitet, og kompetanse er jo veldig, for vår del i vår bransje spesielt, så er det så marginalt at vi har veldig lite muligheter til å sende folk på noen kurs og støtte opp sånn, så det her er en kjempefin ordning også. Mm. Og Siv Merete, så dersom det er noen som ser noe på det her webinariet, og det er jo en del av dem, og så lurer jeg på om de kanskje skal søke og finne ut litt mer om det her. Hva er det første de bør gjøre, og hvilke frister er det de må forholde seg til? Vi forsøker etter beste evne å behandle fortløpende søknader som gjennom hele sommerferien, så lenge vi har midler igjen. Det fordrer jo det selvsagt. Men vi anbefaler alle bedriftene som ønsker hjelp til søknadsskrivinga til å ta kontakt med næringshage, næringsansvarlig kommune eller næringsforeninga
til den bedriften. For det er absolutt gode hjelpere som vil lose bedriftene godt gjennom forenklet søknadsutfylling og bidra til nødvendig dokumentasjon som regnskapstall og opplæringsplaner foreligger. Og mer informasjon og ikke minst inspirasjon, da, det å se hvem andre som har fått støtte, både på Bio1 og nå etter kort på Bio2, det er jo på hjemmesiden til Trøndelag Fylkeskommune, så det er vel egentlig bare å søke etter Bio-Trøndelag, så kommer den dit hvis den googler det. Og helt til slutt, hvor mye kan man søke om, og hvor stor andel av et budsjett er det mulig å få dekket inn med midlene? Inntil 60% av kostnadene, uavhengig av hvilken ordning det er, kan bli dekket. Og så er det jo en vurdering, selvsagt, fra bedrift til bedrift. Hvis det er en enkelt person som skal få skal ha kompetansetiltaket, så vil vi nok redusere den summen. Så det er inntil 300 000 for Bio1 og inntil 600 000 per bedrift for Bio2, altså. Vi håper jo at det bidrar til mer kompetanse ut og mer evne til rett og slett å stå seg over når koronakrisen er over og ferdig. Ja. Veldig bra. Takk skal du ha, Siv Merete og Toril. Og oppsummert da, så finnes det noen muligheter hvis man har et behov eller et ønske, både å bygge kompetanse og skape og tenke ny innovasjon. Så da er det egentlig bare å sette i gang, tenker jeg. Så på vegne av Næringsalliansen i Trøndelag så vil jeg takke alle medlemmer og samarbeidspartnere som gjør at vi kan gjøre denne jobben. Ønsker du å ta del i fellesskapet og ikke medlem, så går du inn på siden til din lokale næringsforening og registrerer deg. Takk for i dag.